En krysspeiling med to stedlinjer, altså hvor vi peiler to forskjellige objekter samtidig for å finne en observert posisjon. Vi er ute i Tranøyfjorden her og vaser rundt, og så peiler vi Dyrøya lykt her i 150 grader. Bruker vi parallellforskyveren, så tar vi ut 150 grader, og nå bare går jeg ut ifra at det tar ut det rettvisende speiling. Hadde vi gjort det her på magnetkompasset selvfølgelig, så måtte vi jo rette for deviasjon og misvisning. Men vi sier at det er rettvisende speiling, tatt på et helt korrekt gyrokompass. Der har vi Dyrøya lykt i 150, så drar jeg en strek opp der. Da vet vi det at vi er et eller annet sted på den stedlinja der. Den andre stedlinja, det er fra Hyseskjæret lykt utenfor Tranøya der. Og den peiler jeg i 030 grader. Så setter jeg ut 030 med parallellforskyveren. Jeg bruker konsekvent meridianer når jeg skal ta ut, men man kan selvfølgelig bruke en kompassros også. Der har vi Hyseskjæret i 030. Drar vi en strek der. Og vi ser, det er grei nok skjæring mellom de to der. Der har vi en observert posisjon. Klokka er nå 08.55. Loggen viser 24. Observert posisjon, krysspeiling. To stedlinjer, to forskjellige objekter som man peiler samtidig. Husk på at det må være rettvisende peiling, altså man må rette for misvisning og deviasjon hvis man bruker et magnetkompass. Enkelt og greit.